Velkommen til fredag. Klokka... Jeg skal bare se at det var noe som kom tilbake der. Klokka er så mye som 13.28. Vi er på tur ingen andre plasser enn å hente post. Yes. Er det der vi er? Flat. Ja, ja. Vi må hente post. Vi kan også si at i går var vi ute oppe på skyen. Ja. Og det ble... X antall timer med opptak i tur der, så mye måtte kuttes bort. Og måten vi tenkte at vi kanskje skulle ta og inkludere i hvert fall ett av klippene fra i går nå, er fordi at det henger litt ihop med det vi skal gjøre nå. Ja. Litt grann. Litt. Så jeg lurer på, mens vi kjører til Oppøy, om at ikke vi tar og smelter på en aldri sliten sånn tilbakeblikksting. Og så, når dere har sett det, så kakker vi på den igjen. Ja. Det var lurt. Det var lurt. Yes. Ikke bare er det postpakke, men det er pika å lage posten oppi også. Det var veldig hyggelig. Kystnett i dag, der han gir stengren vår, eller er det Telenor? Det er strømmen. Eller er det strømmen? Ok, så er det strømmen. Hvorfor kan ikke bekalle seg for et kraftlag som alle andre i Norge som han gjør? Jeg vil tippe det er en bekreftelse fra Kystnett om at strømmen ble fikset av elektrikeren som var de førre veka. Nei, så det er påpakning om at dere må fikse strømmen. Det er det jeg skal kjenne. Nei, godkjent, står det. Yay! Det lokale eltilsynet har mottatt melding om at de feil og mangler som ble påvist ved vårt tilsynsbesøk nå er utbedret, og saken anses derfor som avsluttet. Yes. Ikke ansluttet, for det er svensk for noe annet. Ja. Jeg husker ikke hva det var for noe, men jeg har jo sånn svensk-norsk ordbok som jeg bruker med de andre mellomrom. Da skal jeg ta og... Det var rett og slett en sånn avpåbryter som ikke var blitt avglemt i garasjen, og... Ja, det var han jeg satt og glemt en bryter. Ja. Og de hadde gjort feil på. Og så hadde reklamasjon på noe, en termostat de hadde satt nede. Ja, men jeg tror ikke vi hadde gjort feil på det, så jeg tror ikke kraftlaget. Hva tid skal jeg noensinne... En av dere som var veldig snill å sende oss denne karen. Jo da. Men butikken har sluttet å tape ting. De har sluttet å tape ting, så vi trenger å... Får vi brukt den før, eller så ender vi ikke tippet. Ja, vi har jo brukt den en hel del. Jeg har brukt den til jul. Brukte han veldig mye til jul, når vi åpnet julegaver. Ja. Det var en fantastisk praktisk. Jeg satt og holdt han. Men du ser at det er noe til meg oppi her. Ja. Alt etter det. Det er flere, ja da, det er flere ting oppi deg. Alt er ting du har gnegd om. Åh? Ja. Men bare en er en sånn faktisk overraskelse. Jeg vet ikke hva jeg svarte noen ting av deg er for noe da. Nei, for du ser, han setter i meg en kjønn. Så går det 5 minutter. Jeg må ha en kjønn andre ting. Og så går det fem. Jeg trenger en tredje ting. Jeg skulle ha den femte ting. Jeg skulle ha den tredje andre ting. Det er ikke tung nok at det er verktøy. Så det kan det jo ikke være. Nei. Det kan jo være et sånt popskruejern. Mann, hva de er. Ok. Jo, jeg ser jo at... Ok, jeg har kanskje gnegd om det. Før jeg kommer til deg, jeg har gnegd om. Jeg vet ikke om jeg har gnegd så mye... Jeg har gnegd så mye om å hive ting. Bra at jeg ikke så det i katt der. Det var noen av dere som så på spekk med seg hva svarte det der var for noe. Jeg tror ikke han var helt bort på der. Det er akkurat litt like det, så det her er bare litt større. AAA og AA batterier, for det trenger vi. Men det er jo han jeg har kjøpt antageligvis til utelogget med. Ja. Et nytt multimeter. Ja. Rektig nok et lite multimeter. Men det er et... Svarte handflate størrelsesmultimeter. Ja. UT-131. Ja, det er det, ja. Fra UNIT. Ja. Når hun sier det så. For at ombord i båten så er det veldig greit å ha et... Hæ? Et multimeter. Det kommer batterier. Ja, vi slapper opp. Ja. Det er veldig bra da. Ja. Og du vet at de her kan jeg sikkert bruke på det andre multimeteret. Ja, for han Bjørn hadde et flukemultimeter som for det første begynner å bli gammelt, for det andre er en av de antennene gikk korken. Og når han først satt og gnegde om det multimeteret, skulle han hjelpe på jula, så var det da han på et stekende godt tilbud. Jeg kan si det med en gang, det multimeteret kostet 150 kroner. 150 kroner, og her er det ohm. Her er volt like, volt veksel. Her er diodesjekking, her er, skal vi se, er det en hel masse greier, det er til og med ampersjekking, og alt mulig, altså, det er 40 meter. Og det skal være sånn at
du kan bare holde det over en ledning, og så skal den kanskje sjekke. Om det er strøm? Ja. Induksjon? Det var sånn 7 igjen eller noe sånt. Ja, nei, det... 9 igjen. Ja. Ja, det må jeg forske litt mer på. Ja. Hva er du? Klokka er blitt 15.57. Vi har kommet oss tilbake til Skutvik. Yes! Ja, ja, ja. Og fått lampa varene på trappa. Ja, vi kommer oss ikke lenger enn som det. Da. Vi har også vært en snart under å sette båten. Ja. For det at det trengs. Men jeg ser det ligger veldig mye varer, så jeg tror jeg skal ta og hjelpe Anne med å bære de videre inn i andre huset. Og så tar vi og kakker på den igjen. Yes! Jeg har aldri slitet av unboxing. Å ja. Er det noen spesielle instrukser med denne esken her? Det er en overraskelse. Det er det, ja. Mm-hmm. Å, jeg får brukt denne. Ja, Jørn har fått beskjed der. Det er en vektig overraskelse. Ja, og så nekter hun ikke det for noe. Ja, men jeg blir jo skjønn hvorfor jeg trengte et par ingredienser på butikken i dag. Ja, melk og alt. Mm-hmm. Hva skal med melk? Kan du ikke bare si det? Det er ikke sugerør, for å si det sånn. Sugerør fylt med jordbær, sjokolade eller... funfetti. Oh, for de var ikke noe god. Nei, det skal være sikkert, du vet. Smugle. Ja, han driver på å forvirre meg litt. Dette er noe episk som Ågan har gnegd om i det uendelige, som har vært utsalt i årevis. Umulig å få tak i. Ja, jeg ser det. Det er... Ghost Pepper Hard Candy. Wild Cherry. Ja, den hadde jeg glemt av, men det var en overraskelse til det som jeg hadde kjøpt. Ja, du har glemt av den. Ja. Yes. Jeg lurer på om det kanskje blir ekstra god lørdagsfrokost som vi brukte å ha. For du og Anne har nemlig fått tak i Mrs. Butterworth. Original. Ja, det, du, de hadde sukkerfri også, men jeg tenkte vi kunne begynne med originalen. Sånn. Absolutt, skal du. Til å begynne med. Han har sikkert blitt veldig, veldig, veldig. Hva du skal ha for noe da? For du sa det var til meg. Du hadde ikke tenkt den, ja. Jeg liker Mississippi Bell bedre, men den er dyrere. Jeg husker aldri hvordan av de herrene det er like best. Den. Denne? Yep. Søker på det? Yep. Og den er veldig godt. Ja. Yep. Ah. De brukte å koste like mye, men så gikk Mississippi Bell opp i pris. Det er i hvert fall lønnesirup, er det det blir på norsk? Pannekakesirup med lønnesirupsmak. Ja, det er USA-produkter. Det er kun e-stoffer. Det er 99,99% e-stoffer, resten er vatten. Ja, det er sånn kornsirup, maissirup. Ja, ja. Men det skal være noen sirup, da. Ja. Men jeg hadde også kjøpt en sånn meksikansk candy til deg. En sånn her, han? Ja. Jeg ser det der, han. Skal jeg hive inn på? Skal vi hive inn på? Ja. Ok. De var til deg. Det er sånn rivetegn, men jeg klarer ikke det. OCD-en min, de blir skjev, og så ser de bare rar ut. Jeg er rimelig sikker på at det er en importtegn, det er også. Jeg mener de skulle være fra Mexico. Mexico? Mexico, ja. Det er også mulig at de er fra USA. Jeg skal ta og sjekke om at det står noe på, det er jo hjelpes med. Og det er ikke sånn her en ziplock-tegn. Nei. Så da har du noe smatt i det, ikke? Det står St. Louis, Missouri, USA. Ok, da er de fra USA. Jep. Flamethrower Candy Company, LLC. Lukta de godt? De lukta ingenting. Okay, de skal smake kirsebær. Ja, det stod det på de her. Ghost pepper. Wild, ja. Jeg tror faktisk det var formet som små ghost pepper-ting der, så er det knust. Nei, når du ser... Nei, det er ikke knust. Det er formet som en liten ghost pepper. Ja, det er for... Men du radder da. Kan du holde den opp framfor han, ja? Det var litt søtt, da. Ja. Styrt, kan man si det. Ja... Det var ikke det største du har, far. Nei. Hæ? De er verskelig ikke større. Jeg kan få en. Ingen dag blir helt komplett uten at man går den tradisjonsrike turen. Og her står det i esken med TV-en, så jeg får prøve å rygge meg på plass her etter beste evne. Aha. For den esken, den husker du sa, den skulle ikke stå der i løpet av natta. Det var i går. Den skulle kun stå der i løpet av natta, og så... Jeg vet ikke hva som har skjedd, men mørbanka.no. I hvert fall, her står du og lager pizza. Her står jeg og lager snurrepizza. Det er en stund siden sist. Ja, det er faktisk veldig lenge siden. Ja. Og så frest du på noen greier alt om her. For sist vi hadde snurrepizza, så var det jula. Aha. Og da...
Du kjøpte noe sånn lutefisk-bakon. Ja, det er ikke bakon av lutefisk. Nei, det er bakon man skal ha til lutefisk, og det var ikke noe godt bakon. Det var 100% smakløst. Om noe så smaket det litt harskt, så de var ikke noen gode pizzasnurer. Nei, det kan man trygt si. Nesten de gikk ille som de som var laget med Peppes sin pizzabunn, men ikke fullt så ille. Ikke så ille, nei. Peppes sin pizzabunn er ikke brukende til pizzasnurer. Nei, de blir bedeiet og grusom. Ja, så i dag så har vi Gildes terna stjerne bakom. Men da skal du få lov til å stå og pussel med deg i fred, og så kakker vi på den igjen med mye spor, eller hva du tror? Jeg tror det kan være lurt. Klokka er blitt 17.20, og maten er kommet på bordet. Yes. Nå husker vi hva som var bakdelen med det her. Det tar lang tid. Ja, og når vi sier lang tid, så satt vi og pratet om det i går, tror jeg det var. Når ting tar lang tid for oss, er det 30 minutter. Tenk til å ta spoltiden tilbake 100 år. Aha. Når det tok 100 år å lage mat. Ja, ikke langt unna. Kanskje det var derfor de var så kortvarige. Det hadde en generasjonskryten. Fyret de opp og fulgte inn når de gifta seg, og så var det liksom bare å hive inn på ingredienser resten av livet. Kan jeg så lage det, papp? Det legger seg en brettkant her. Lambe. Det er bare av og til at de brettkantene... Jeg har skrevet til de. De skal se på saken, sier de, men jeg vil rimelig sikkert bli sett og flir ut, gjør du meg. Det var en høflighetsfrase som fann. Ja, jeg regner nesten med det. I hvert fall... Pizza, ja, takk, jeg kjenner det, så var de også stekket veldig tett på der han fatet. Jeg vet ikke hvorfor det var så mange der en gang. Kanskje du har skjert de... Nei, egentlig ikke, ja. Skulle egentlig ikke ha noe å si heller, skal det? Ja, hvis det skjer de tynner, så blir det flere. Kanskje du har skjert... Ja, ja, jo. Men ja, ja. Jeg tror ikke jeg har gjort det. Jeg synes det ser relativt normal ut. Ja, faktisk. de i hvert fall bruker å være velsmakende. Tufus skal varme, og jeg tror maten må stå og kjøre seg ødelig i randet ned. Jeg vil gjerne bakom noe hot chorizo. Vi skal et, og så skal vi se på Light Camera Action den 22.9.2023, er det vi skal gjøre. Ja. Og når vi har gjort det, så skal vi egentlig ikke gjøre så veldig mye. Ja, vi har et par ting til som må gjøres. Kommer det til å bli gjort? Neppe. Men i tilfellet vi finner ut at vi skal gjøre det, så skal vi ikke avslutte nå. Og så kakker vi på den igjen, når vi har sett her greien. Og så tar vi det derfra. Og hvor det går her borte? Jeg har blitt ferdig med bolen. Kroppen på genseren arbeider med. Jeg har satt og jobbet med den ganske hardt, lenge, intenst. Hadde et høyverk enn annen verden mens jeg jobbet, men jeg har tøffet det ut og satt og klart å gjøre meg ferdig med 47 centimeter på bolen, så i morgen kan jeg begynne på armene. Så, du kan ikke se hvordan jeg har det når jeg driver på hotell. Jeg skulle bare gjøre meg ferdig med noe. Nettopp! Jo da, nei, jeg er ferdig også, i hvert fall med kontorarbeidet, sånn cirka. Jeg har satt og redigert på noen droneopptak-greier. Der jeg innser at jeg trenger å få oppdatert droner, for der er pika dørjan med en software-update til den på nytt igjen. Du må trakke det inn i rett lengde og sekvens for således. Ja, det skal jo være litt rønn sikkerhet på deg. Ja, ja. Så skal det få lov til å slå seg på. Og det er egentlig mestparten av det vi skal gjøre i dag. Jeg har satt og redigert som sagt, på et annet prosjekt før noen andre. Og jeg trenger å få oppdatert dette her greien før jeg glemmer det av for 5000 i gang, for vi klarer aldri å få gjort noen verdens ting uten å glemme ting. Jo da, skal vi se her. Så han er filmet på den. Så kan jeg ta droner, så kan jeg filme sånn, tror jeg. Jeg vet ikke hvor bra det blir. Ta. Jeg er ikke sikker på hvor bra det blir, men... I hvert fall. Skal vi se, hva var jeg skulle gjøre for noe? Take off with caution. No GPS. Nei, det... Nei. Det kan kanskje være. Jeg har virkelig ikke tenkt å flyge inn. Hva kan vi ta og gjøre oss ferdig med det her? Så kan jeg ta avslutte vloggen, og så kan vi ta oppdater. Hørtes det lurt ut, lille pusen? Jeg vet. I dag har vært en dag der vi har hatt mer eller mindre et ganske tett pakket program. Mye skjer i bakgrunnen, kommer tilbake til alle de tingene. Men ikke i dag. I dag skal vi oppdatere her, og så skal vi gå og legge oss. Og så kakker vi på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.